dere ha litt bilder? Jeg har med meg en prosjektor sånn. Lengst mulig unna, jeg. Skal vi se hvordan det blir litt hvert. På narkotikaavsnittet, og så har jeg drevet med antiterror, og i 14 år så var jeg leder for de som er rundt og underviser på de forskjellige skolene. Men de siste 3 årene så har jeg samarbeidet med de forskjellige religiøse lederne og forskjellige minoritetsforeninger og skoler. Det er litt viktig for oss i politiet at vi er et politi for alle. Uansett religion og etnisitet, så skal alle få like mye hjelp av politiet. Her i Norge så er det noe vi kaller trosfrihet, og det er de fleste andre land og heldigvis. Så vi skal beskytte all religiøs virksomhet. Om det er en moské, eller om det er et tempel, eller om det er en kirke, så har vi i politiet et ansvar for å beskytte. Sånn at det ikke skal skje sånn som har skjedd i noen andre land. Derfor har vi også et samarbeid med de religiøse lederne, både imamer, prester og andre. Men det jeg er her for å snakke om i dag, er å snakke litt om det med dere. For å snakke om hva som er lov og hva som ikke er lov, sånn at dere kan få lov å spørre litt. Jeg har 3 barn selv. Jeg har en jente som er russ nå, og så har jeg en jente som er 23 år og studerer juss, og så har jeg en gutt som driver med musikk som er 24 år. Ja, har et lite spørsmål der. At russer, var det blåruss eller rødruss eller... Hun var blåruss. Jeg har vært rødruss. Det er lenge siden. Hvem lager reglene og lovene her i Norge? Er det noen som vet det? Ja, du var raskt opp med hånda. Hæ? Stortinget. Stortinget, ja. Det er helt riktig. I Norge har vi noe som heter maktfordelingsprinsippet. Det betyr en sånn tredeling av makt. Sånn at ingen skal kunne bestemme alt og liksom være diktator. Så derfor er det Stortinget som bestemmer lovene, og de velger jo dere så lenge man er norsk statsborger, eller har vært i Norge over 7 år er det vel, så kan man få lov å stemme med stortingsvalg. Og da er man med på å velge de som bestemmer lovene. Så Stortinget lager lovene, så er det de som håndhever og sørger for at alle menneskene skal følge lovene. Det er politiet. Også hvis det er noen som bryter lovene, så er det noe som heter dømmende. Og det er domstolene. Så det er ikke politiet som straffer, det er domstolene som gjør. Derfor er det liksom sånn maktfordelingsprinsippet at makten er delt i 3 da. Så det er ikke vi som politi som bestemmer lovene. Det er det Stortinget. Og de dere velger som når dere er blitt 18 år. Ja? Ja, men hvordan greide dere politiet å bli politier? Hvordan man greier å bli politi? Nei, det er ikke så veldig vanskelig å bli politi, men man må være ganske flink på skolen. Og så må man høre sånn, hva foreldrene sine sier og sånn at man ikke får noe på rullebladet sitt. Jeg skal fortelle litt mer om det senere. Sånn at for å bli politi i Norge så må man ha først vanlig 10-årig barneskole og ungdomsskole, og så må man ha 3-årig videregående skole, og så kan man begynne på Politihøgskolen. Så politiet i Norge har minst 16 års utdanning, så vi er blant de politi i verden som har høyest utdanning. Og det gjør kanskje at vi også er kanskje litt flinkere enn politi i noen land. Og i noen land, sånn som i USA, enkelte stater der, så er det bare 3 måneders kurs, mens vi går 3 år på skole i tillegg til videregående utdanning. Ja? Er det gøy å være politi?
Ja, jeg synes det er gøy å være politi, og så er det så veldig mye forskjellig. Det er nye ting hver dag, og så er det så mange forskjellige områder i politiet man kan jobbe innunder. Jeg skal komme litt tilbake til det. Bare hoppe litt videre. Som dere sa, som du sa, så er det Stortinget som vedtar lovene. Så er vi over til politiet, vi som håndhever lovene. Ja, hadde du et spørsmål til? Er det lett å være politi? Ja, det varierer litt. Noen ganger er det lett og veldig koselig, sånn som når jeg er her i dag, så er det jo veldig hyggelig å kunne være her sammen med dere. Noen ganger hvis vi er i byen og det er masse fulle mennesker, og det er kanskje noen som begynner å vifte med kniv og sånn, så kan det være vanskelig. Og da kan det være litt skummelt også, sånn at man kanskje blir litt redd. Så derfor går vi i politiet alltid med skuddsikker vest. Jeg har sånn skuddsikker vest på meg nå. Men her i Norge så går vi ikke med pistol til vanlig i beltet vårt. Vi gjorde det på 17. mai nå, og gjør det noen ganger ellers så har vi stort sett våpen i bilen vår nedlåst i sånn safe. Men det vi har i beltet vårt, det er at vi har en batong, sånn at hvis det er noen som har kniv, så kan vi ta fram den. Så kan vi gjøre sånn. Den er hard. Så den skal vi ikke slå noen som ikke har gjort noe gærent med. Det er bare hvis det er noen som har en kniv og sånn, så kan vi slå dem på hånden sånn at de eventuelt mister kniven. Så det er for å hjelpe andre, og eventuelt forsvare oss hvis vi må det. Men heldigvis, jeg har aldri brukt å måtte slå med den. I tillegg så har vi pepperspray. Den er veldig vond å få. Jeg har vært sånn instruktør på det før, så måtte alle politier for å få pepperspray, så måtte man bli sprayet med det selv, så man visste hvor ille det er. Og det er ille, det er chilipepper som man får i øynene, hvis det er noe som er skjært chilipepper, og så klødder det litt etterpå, så svir det veldig. Og dette svir 100 ganger mer. Så det er ikke noe godt å få i øynene sine, og da greier man ikke å gjøre noen ting. Har du fått det? Ja, jeg har prøvd å få det. Men nå må man ikke få det lenger, bare for det var så vondt, og så var det noen som skulle være lure for å ikke få så vondt, så tok de og bedøvde øynene sine. Men da gjorde det sånn at de fikk skade på øyet. Så da slapp vi å bli sprayet med det etter det. Så nå er det bare de som gjør noe gærent som får det sprayet med. Ja. Men hvorfor bruker man det? Nei, det er for eksempel hvis det er en som har kniv da. Så for at vi skal slippe å slå han sånn at han blir skadet, eller slippe å skyte han i verste tilfelle, så kan vi spraye den i øynene hans. Og da gjør det så vondt at han ikke greier å gjøre noe med å sette seg ned. Og da blir han ikke skadet. Hvis vi får skylt øynene hans med vann etterpå da, så blir han ikke skadet. Han er like frisk igjen etter en halvtime. Som sagt, det er å beskytte, som jeg sa, at all lovlig virksomhet, alle som er snille, får gjøre det de skal og ha det trygt. For vi vet at hvis man har det trygt i et land, så får man så mye mer overskudd til å gjøre bra ting. Derfor vil vi at alle barn også skal ha det veldig trygt hjemme. For har man det trygt hjemme, så kan man tenke på gode ting. Er man redd, om det er hjemme eller på skolen eller ute, hvis man må gå rundt og være redd, så går man og tenker på det hele tiden, og så kan man ikke tenke alle de gode tankene. Da lærer man dårligere og alle sånne ting. Så har man det trygt og slipper å tenke på så mye om man skal på juling og sånne ting, og forsvare seg, så har man mye mer kapasitet oppi hjernen her til å lære. Det er akkurat som hvis det er noen av dere som har hatt sånne tunge dataspill og lagt dem inn på PC-en deres, så går PC-en senere. Og sånn er det med hodet vårt også. Legger vi dårlige ting inn, så går alt annet senere. Vi skal forebygge, hindre at noe skjer. Derfor snakker jeg med dere her i dag, sånn at ikke dere skal behøve å gjøre noe gærne ting, men at dere vet det på forhånd hva som er lurt og hva som ikke er lurt. For vi som voksne, vi kan ikke være der hele tiden og bestemme hva dere skal gjøre. Dere må lære å få kunnskap, sånn at dere kan ta riktige valg selv. Sokrates, som var en sånn veldig klok mann som levde filosof som levde i det gamle Hellas, han sa at man kan ikke lære noen ting. Man kan bare legge forholdene til rette for at de skal lære selv. Så er det dere som må lære, og så må vi prøve å hjelpe dere til, sånn at dere får mulighet til å lære. Vi skal avdekke kriminalitet, skal ta tyver, vi skal yte hjelp og bistand, sånn som jeg gjør her i dag. Nå hjelper jeg til litt på skolen her, og gir dere litt kunnskap. Hva betyr gjete? Yte. Det er å gi, bidra.
Og så skal vi samarbeide med andre. Vi skal samarbeide med skoler, vi skal samarbeide med foreldre, vi skal samarbeide med alle de som prøver å hjelpe til for at ting skal bli bra. Prøv å huske spørsmålet ditt til slutt. Skal vi ta spørsmålet til slutt? Ja. Når vi gjør arbeidet vårt, så skal vi opptre saklig og upartisk. Vi skal ikke gå inn og hvis det er noen som krangler, så er kanskje han ene gutt, og så er jeg gutt, og så skal jeg ta parti med han gutten på grunn av han er gutt. Det skal vi ikke gjøre. Vi skal prøve å høre på begge parter, for det er som regel en grunn til at to stykker krangler. Selv om hvis det er en som har slått, så er ikke det lov å slå. Da går vi inn og stopper slåssinga, og så hører vi hva som har skjedd. Men hva skjer der, faktisk? Der ser det ut som det er kanskje noen som har kranglet, kanskje han har blitt skadet, og så snakker vi med han og hører hva som har skjedd. Og hvem er den bak? Nei, det er også kanskje noen som har sett noe, og som vi snakker med, kan være vittner, som vi kaller, som vi hører med hva som har skjedd. For vi har jo ikke vært der som regel, det er noen som ringer til oss, og så kommer vi så fort vi kan. Da får vi lov å kjøre med blålys på bilen og sånn, for at vi skal komme fort fram for å hjelpe folk. Og så står det her, vi skal ikke bruke mer enn makt enn nødvendig. Så det første vi gjør, hvis vi kommer bort, så sier vi at stå i ro, sier vi til deg da, for eksempel, hvis det er. Og så sier vi legg fra deg kniven. Og hvis du legger fra deg kniven, hvis du har en kniv da, og du gjør det, så slipper vi å bruke noe makt, da bruker vi bare stemmen vår. Så stemmen er det viktigste våpen vi har, å snakke med mennesker. Men hvis man ikke hører da, så kan vi bruke den, eller vi kan bruke den, eller hvis det er noen som har skytevåpen, så får vi lov å ta med oss skytevåpen vi, og da kan det hende vi må skyte noen. Her i Norge så er det veldig få som blir skutt av politiet. I Sverige så er det dobbelt så mange i forhold til hvor mange mennesker det er. Så i Norge er et av de landene hvor det er minst skyting fra politiets side. Og det synes vi er bra, og det er på grunn av at vi heller ikke trenger å skyte, på grunn av at de fleste oppfører seg ordentlig. De er et trygt land, som vi sier. Har du sett noen som må bli skytet eller har blitt? Jeg har sett noen som har blitt skutt, men da har de blitt skutt av noen andre, ikke av politiet. Så i stedet for å ha skytevåpen på siden her jeg nå, så har jeg førstehjelpsplaster og bandasje og sånt som jeg kan hjelpe til. Og det er jo mye bedre, hvis jeg kan hjelpe folk med det. Så vi skal ikke bruke mer makt enn nødvendig. Så derfor skal vi ikke ha politivold. Men vi har lov å ta noen i armen, vi har lov å legge dem i bakken, sette på dem håndjern, men når vi har satt på dem håndjern og har kontroll, så skal vi ikke bruke mer makt. Da har vi ikke lov å fortsette å sparke dem og sånne ting. Men hvis det er en som har en kniv, og jeg ikke rekker å ta, så har jeg lov å sparke sånn at han mister kniven. Så vi har lov å gjøre det som er nødvendig for at ikke vi eller andre blir skadet. Så vi skal gjøre alt vi kan for å hindre skade. Ja. Vi kan ransake og visitere. Vi kan gjøre noe som heter beslaglegge og inndra. Kommer litt mer tilbake der. Vi kan pågripe, det betyr at vi setter noen i fengsel. Eller vi kan innbringe, eller vi kan kjøre dere hjem. Hvis det er barn, så kjører vi gjerne hjem. Helt opp til dere er 18 år, så er det foreldrene som har ansvaret for dere. Men mellom 15 og 18 år, så kan vi sette dere i fengsel. Men man må være 15 år for å bli satt i fengsel. Men i Norge er det veldig få mellom 15 og 18 år som sitter i fengsel. Vi prøver heller å samarbeide med barnevernet og med foreldrene. Er det noen som vet hva er kriminalitet? Ja? Når man stjeler. Ja. Det kan være kriminalitet. Er det noen andre som har noe forslag til kriminalitet? Ja? Hæ? Når man bryter loven? Ja. Det er helt riktig. Det er vel sånn veldig... Ja, du? Og gjøre rusmidler. Ja. Bruke rusmidler. Rusmidler, ja. Og for det er også ulovlig. Så det å bryte loven, hvis man gjør noe som ikke er lov i forhold til de Norges lover som er laget av Stortinget, så er det kriminalitet. Om man stjeler, om man slår, om man hacker på data, og så videre. Narkotika. Raner en bank er kriminalitet. Ja, det er vel den alvorligste kriminaliteten vi har. Det er å ta livet til noen. For det står både i Norges lover, og det står
i religiøse lover. Så det er noen som syns det er rart at jeg samarbeider med prester og forskjellige sånne ting. Men Gud, når han lagde de 10 bud for eksempel, så er de lagd for at vi mennesker skal kunne ha det best mulig sammen. At vi skal ha det godt. Lovene som er lagd av Stortinget, er lagd av samme grunn. Selv om ikke det er Gud som har lagd dem, så er også de lagd for at vi skal ha det best mulig sammen. Det er ikke lagd for at politiet skal kunne dra rundt og ta folk. Ja. Hva er politi med graffiti? Graffiti, det er noe vi kaller skadeverk. Herre? Kriminelle lavalderen i Norge, den er 15 år. I noen land så er den lavere. I England er den vel 12 år, sånn at da kan man bli tatt av politiet hvis man er over 12 år. Her i Norge er den 15, før så var den 14, men så har den blitt hevet. Så er man under 15 år, så kan man bli tatt av politiet, men da blir man kjørt hjem, eller kjørt til barnevernet, ikke i fengsel. Ja, hvis man dreper noen, så blir man tatt av politiet, og så blir man kjørt gjerne da til en lukket barnevernsinstitusjon, som man ikke kommer ut av. Eller kan det være til psykiatrisk sykehus hvis han er syk. Så det skjer noe. Og så er det noen som tror at for eksempel en del på data og kan gjøre sånn en bil omtrent der når de er 14 år. Men selv om man ikke kan sette de under 14 i fengsel, så kan vi kan beslaglegge mobilen, vi kan beslaglegge nettbrettet, vi kan beslaglegge PC-en. Og det kan vi gjøre selv om det er mamma og pappa sin nå. Så hvis dere gjør noe ulovlig på data, så kan politiet komme hjem til dere selv om dere er under 14 år, og ta fra dere det dere bruker for å gjøre gale ting. Ja, deg bakerst der først. Hva er denne jenta jo på bildet? For å bruke noe. Ja. Hvorfor er det pistol 17. mai? 17. mai, det var på grunn av at man var litt redd for terror. Da er det veldig mange mennesker som er der, ikke sant? Og da, for at vi skal, hvis det kommer noen, at vi skal kunne reagere fort og stoppe dem, at de fikk lov å ha pistol. Men du vet han gutten som vet om alle passord, han fikk lov å jobbe på en bank. Det kan hende, når man får snakket med han og han forstår det, og så kan man lage systemer sånn at han kan jo være en flink gutt fordi man har gjort en feil en gang. Så det er ikke sånn at hvis man gjør feil en gang, at hele livet er ødelagt. Men da må man kanskje få hjelp til å skjønne hva som er riktig og galt. Så kanskje man får en straff. Jeg kommer litt tilbake til det. Det bare går litt videre, så kan vi snakke enda litt mer etterpå når vi har våpen. I Norge så er det forbudt for alle, uansett om det er, ja, politiet har lov til å gå med våpen, så bare for det her blir regnet som våpen. Men andre får ikke lov å gå med våpen på offentlig sted. Så det er ikke lov å ha med seg kniv i sekken sin, i lomma si, i jakka si, eller ha med seg en softgun ut. Det er en sånn luftpistol, kan du si, som skyter sånne plastkuler. Det er forbudt i Norge. I noen andre land så selges det som leketøy, men her i Norge blir det regnet som våpen og er ikke lov for barn under 18 år. Det skjedde i våre skoler. Ja. Det er ulovlig med softgun, hvorfor selger de det i 17. mai? Ja, hvis det blir solgt på 17. mai, så er det noen som selger det ulovlig. For som sagt, det er noen land hvor det er lov å selge softgun som leketøy, og så er det noen som tar med seg ulovlig sånn inn til Norge, og så selger det her som leketøy på 17. mai. Men det er ulovlig. Hvis politiet finner ut det, så beslaglegger man alle de softgunene, og så får man ikke noe penger for det. Da får man straff i stedet. For de som har solgt softgunene problemer? De kan få problemer, ja. De kan få beslaglagt de våpnene, og så kan de bli tiltatt for å ha solgt ulovlige våpen i Norge. Ja, så du har sagt det flere ganger. Er ikke sånn... Om det er lov av... Gun? Hva er det for noe? Det er sånn der, så ser det etter bort bare til skyld. Ja, det er akkurat den balansegangen med om det er softgun
Men som regel, alt som det kommer kuler ut av i Norge, er som regel forbudt og går som våpen. På grunn av at det kan være farlig for øynene og forskjellige sånne ting. Ja, som rønker er lov. Ja. Det er sånn lekepistol. Det er en faktisk leke. Plastikk. Ja, det er noen sånne som det er lov Det er som har sånn sånne leke. kuler med sugekopp på og sånn, sånne piler. Det er noen sånne som er godkjent som leketøy, men det er ikke så mange. Ja. Du bak deg med rusete skjorta. Du hoppet over en side. Du hoppet over en. Hoppa jeg av en side. Nei, ikke den. Den. Yes. Ja. Hvis en kar under 15 år blir tatt ved software, hva skjer man? Da har vi flere forskjellige muligheter. For det første blir en jo innkalt til et avhør sammen med foreldrene sine. Så kan man få noe som heter påtaleunnlatelse ved vilkår. Det betyr at hvis du ikke gjør noe galt mer, og så den pistolen blir beslaglagt, da den får man ikke igjen, den blir ødelagt. Så man mister pistolen sin, og så kan man få noe som heter påtaleunnlatelse med vilkår. Det betyr at hvis ikke du gjør noe nytt galt innen 2 år, så skjer det ikke noe mer. Men man kan også få en bot for å ha sokken. Og den boten med kniv og sokken, den ligger fra 12 000 kroner oppover. Så det er dyrt. Ja. At når man skal gå i skogen og ha med seg pistol til når man skal jakte på dyr. På en måte, er det lovlig? Ja. Det er lov å jakte Og så på ser dyr. politiet at du har en pistol, og så... Nå er det ikke lov å jakte med pistol i Norge. I Norge er det bare lov å jakte med det som vi kaller tohåndsvåpen. Det betyr gevær. På grunn av at pistol er det lett å bomme med, og så er det, som du sier, litt svakere også. Men i noen land så er det lov å jakte med noe som heter magnumpistoler. Jeg har en magnum-revolver, og den er veldig sterk. Men samtidig så er det så kort løp, og da er det noe som heter siktelinje, hvor mye man treffer, blir dårligere med en pistol enn med et gevær. Gevær skyter man mye bedre. Så derfor er det, når vi har maskinpistol med oss, politiet, så er det mye tryggere egentlig enn når vi har en vanlig pistol, på grunn av at vi treffer det vi skal. Men Vent med spørsmålet ditt. Vent. Vi kan vente litt. Tyveri og heleri, vet dere hva tyveri er? Vet de aller fleste. det er stjeling. Det er å stjele, ja. Men hva er heleri? Vet du hva heleri er for noe? Ja, du... At du liksom kjøper eller bruker noe som stjåler. Ja, riktig. Og for hvis jeg stjeler mange ting, og ingen vil ha det av meg, ingen kjøper det av meg, så får jeg ikke noe penger for det. Det er ikke noe vits for meg å ha 10 sykler i kjelleren min. Jeg trenger jo bare 1. Og da prøver jeg å selge de andre for å få penger, ikke sant? Og hvis ingen kjøper det da, så er det ikke noe vits for meg å stjele. Så de som kjøper tyvgods, det som er stjålet, de får den samme straffen som han som stjeler det. På grunn av at vi vil ikke at folk skal kjøpe tyvgods. Så derfor er det ganske strengt. Hvordan kan man Så kan man si, vite ja, at så kan du si det som du sier nå. Og så vet de at det er tyvgods. Derfor er det ikke bare det at man, hvis man ikke vet med, men det er noe som heter å være uaktsom. At man burde ha skjønt at det var tyvgods. Hvis jeg kommer og jeg har en iPhone 10, og så spør jeg deg om vil du kjøpe den for 1000 kroner, den er nesten helt ny. Vet dere hva en iPhone 10 er, og hva den koster? Ja. Hvis du får tilbud om å kjøpe den for 1000 kroner, så bør du skjønne at da er det noe feil. Fordi den koster ikke det. Den koster vel nesten heller rundt 10 000 kroner. Den koster 10 ganger så mye. Og hvis man får tilbud om å kjøpe noe som er så billig, så er det sånn at da sier loven at da burde du skjønt at det var tyvgods, at du ikke skal kjøpe det. Men hvis Så du da er kan du liten, bli straffet for det, og da kan du, i tillegg til å bli fratatt det, så får du en bot i tillegg. men hvis du er liten, og de gir deg en sånn lav pris, og liksom du skjønner faktisk ikke hva det koster, faktisk. Hvis du er under 15 år, så er det moren og faren din som har ansvaret. Så kommer du hjem og sier at du har kjøpt en iPhone 10 for 5 kroner, og kommer hjem til mamma og pappa med den,
så er det mamma og pappa sin jobb å skjønne at det her... De kommer ikke til å... Det kommer til å koste mer enn det der. Ja, det kommer til å koste mer. Men det er et eksempel. Hallo, hallo, Det alle er fint å sammen. bare gå litt videre. Han må bli ferdig først. Og så, hallo. Der er det med vold, men det vet vi alle stort sett er ulovlig. Respekt meg, eller hva? Men det er også ulovlig å mobbe. Det må dere huske på, for det er jo skolen veldig nøye med, at man ikke skal plage andre. For hvis man plager andre, og man synes det er litt gøy selv, så er det veldig leit for den som blir mobba. Det er jenter og gutter i Norge som tar sitt eget liv på grunn av at de blir mobba. Blir så lei seg. Ja, det har skjedd. Så Hva mener du tar sitt eget liv? At de dreper seg selv fordi... Og suicide. Og det vil vi ikke. Så det at vi tenker, hvis vi ser at det er noen som har det vondt og blir plaget, er det litt viktig at vi sier fra til noen voksne, og også kanskje sier fra til de som mobber at de ikke synes det er noe greit. Og det går an å ringe nødtelefon hvis det er nød, men hvis det er noen som mobber på skolen, så er det nok greiere å si fra til læreren. Du får nok mer hjelp da. Det er det som dere snakket om, noen som snakket om tagging. Det er skadeverk, det ødelegger noe for det andre, så det er også ulovlig. Ja, men prøver dere å vaske det av, eller finne noen muligheter? Vi prøver å vaske det av, ja. Og på noen bygninger så har vi sprayet på sånn lag, sånn at det er lett å vaske det av. Og så er det egne firmaer som jobber med det. Det er noe som er hakekors, som er egentlig noe som heter solkors, men noe som Hitler brukte under krigen, som mange ser på som en sånn stygt tegn for nazisme, som går på at noen er bedre enn andre. Og det har vi ikke her i Norge. Alle mennesker er like mye verdt. Det er litt viktig, ja. Vi tenker. Det kan være lærere, uteteam, politiet, barnevernet. Det er noen som er redd for barnevernet. Men barnevernet skal bare sørge for at barna har det tryggest mulig. Det betyr ikke at barnevernet skal hjelpe dere til å gjøre hva dere vil hjemme. Hvis dere oppfører dere feil hjemme, så kan det hende foreldrene deres får hjelp til å finne ut hvordan de skal få til at dere oppfører dere ordentlig. At barnevernet hjelper til med det. Og barnevernet skal hjelpe til sånn at dere skal ha det tryggest mulig hjemme. Det er ikke sånn at dere blir tatt fra foreldrene deres, bare hvis det er veldig alvorlig at foreldrene deres ikke greier å passe på dere. Eller så får foreldrene deres hjelp, sånn at dere skal ha det best mulig hjemme. Velkommen. يجودك نوع قزوار فكان قيل شينا اشتقام يومنا قزوار عشر رجل زكون زوجي كنا مثلا تو وقت يودك تعدوك تو مش كان فينا في الدكتور har vært på å ta solsånene. Det er veldig bra at du kom til de unge, for at de skal vite reglene, og at de hørte på, ja. Det var veldig hyggelig å få komme hit også, og få være her sammen med dere. Og jeg synes dere er veldig flinke til å sitte stille og høre på dere. Det er litt kjedelig, jeg skjønner det. Men jeg synes dere har vært veldig flinke, og det er veldig hyggelig for meg å få lov å komme hit og snakke med dere. Så skal jeg snakke litt med lederne og sånt etterpå også, sånn at vi eventuelt kan få det enda bedre sammen, ja, snakke sammen. Så vi må dele erfaringer, det er litt viktig. Фуна важный был, понимаешь, важный вид, авара так. Ты там она валу себе поищешь, вот есть эла авече, то на пойт было. Det er veldig bra at du kom, og vi likte at du kom, og hvis du vil komme, liksom, det hadde vært fint om du kom flere ganger. Ja, jeg kan komme tilbake flere ganger, og hvis det er noen spesielle temaer dere vil ta opp og sånn, så går det an å gi beskjed om det, sånn at jeg kan forberede meg hvis det er noen spesielle spørsmål eller spesielle temaer dere ønsker å prate om, og da kan vi jo kanskje prate enda litt mer sånn fritt. Det blir litt sånn, når man har en sånn PowerPoint, så blir det, dialogen blir dårligere da blir det gjerne sånn litt sånn enveis, litt sånn skole.
هنناقش تعيش جيت تستنى فين ها بوني تو إيدين تدو جيت تو إيش تو دينا صوت استنى إيش هم بيتشنا شكول سنقول هم يعملوا شغل تون ديك خيطة عديت وأنا بيدا خيطة تقدرين شغال وها وصوصي وها وصوصي هو عقيد وها أسلوب يشوف قوي إن شاء الله فستي دو خيط كامل وبيدا خيط إنتجراسية وزكون شغال استثاني كم تكتبوا Som sagt, han sier at det er veldig bra at du kommer hit, og kanskje neste gang du planlegger at du kommer hit, så kommer du til å være flere. Så det er veldig bra. Godt å holde penger, godt å holde. Nei, det skal vi nok få til. Tusen takk.